Vi gutter havner jo med jevne mellomrom i en situasjon der vi må tømme Hyssingen sammen med andre mannfolk. Og mens mange synes det er best å holde kjeft i sånne situasjoner, så er det mange som føler for å slå en prat med kompisen. Det mest vanlige å si er «Fy faen, dette er bedre enn å pule, altså». Det er hverken sant eller spesielt morsomt. Vi i Mansho har lagd en guide over andre væremåter vi ikke synes egner seg så godt i pisserenna. Vær så god. Sjekk rosa! Du, når du kommer ut nå, så roller du ut og pisser på deg. På litt vellagret rockefor, min herre. Du, ta så kjøp en pils til meg, så kommer jeg ut. Jeg kommer nå, jeg har fått pysse homoseksuelt på norsk etter ting jeg har vært å pyta her. Å, herregud, her kommer det inn. Alle bæver og kanter. Slapp av, kompis, det er bare diaré, det renner vekk. Nei, kompis, jeg trenger popbil! Kompis!